Hei Nana, Nana, en jente på fire med hjerte av gull. Nana, Nana, hun er venn med en løve, det er ikke tull. Hei, jeg er Nana, og jeg er 5 år gammel. Dette er mamma Marie, og pappa Sori, lillesøster Mabinzi og Mohammed. Han er fetteren min og bestevennen min. Storesøsteren min heter Isatou. Hun har bodd hos tante, men nå bor hun endelig sammen med oss igjen. Vi bor i Sierra Leone i Afrika. Vi henter vannet vi bruker i brønnen. Den er ikke langt fra huset, og det er fint, for vi trenger masse vann. Finkjolen må være rein til i morgen. Da blir det fest her i Karene. Det skal jeg fortelle mer om senere. Mamma tenner bålet i grua hver morgen. Og så lager hun frokost til oss. Mens mamma lager maten, må Isatou og jeg vaske kjøkkenutstyret. Isatou vasker, og jeg skiller. Å, nå er jeg sulten, og det lukter så godt! Men først må jeg bade, for etter frokost skal jeg på skolen. Mamma bruker masse vann da hun skyller ut såpa. Det er koselig å spise sammen med Mohammed og Isatou. Mamma og pappa må også ha frokost. På skolen bruker vi skoleuniform. Det er ikke langt til skolen, og på veien blir vi flere og flere. Det er om å gjøre å ikke bli truffet når du er i midten. Før vi går inn i klasserommet, må vi synge nasjonalsangen til Sierra Leone. I dag skal vi lære å skrive tallene og telle på engelsk. Jeg synes ikke det er så lett, men jeg øver meg mye. Now, who can write number 4 for us? Is she correct? Yes. Let's clap for her. Let's count the numbers together. Now, this is what? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nå er skolen ferdig. Det er masse spennende å se på i landsbyen vår. Det er så gøy å leke med vennene mine.
Mohammed har funnet fram trillehjulet sitt. Og trillehjulet morsomt. Snart går sola ned, og da blir det stille her. Før vi legger oss, samles vi rundt bålet. Pappa forteller eventyr. I morgen skal hele landsbyen feire noe stort. Bli med, så får du se hva det er.